Han, har vi navnet på? Han heter Magnus Koløy, kommer fra Bjørndal IF. Har med seg Bojan Stojanovic fra Bærum og Håkan Kattegøl fra Løvenstad. Post-Nordligan avdeling 1, være eller ikke være i opprykkskampen, har nå startet for både Finnsnes og for Skeid. Finnsnes i sine vanlige grønne drakter, her med Andreas Løven på den sentrale midtbanen. Tok grep Løvland før sesongen. Levet ettersett et sunnere liv, og det gir resultater på banen. Fotballtalentet hans har det aldri vært noen tvil om. Her er vi Løvland i duell med Leite. Bummen er for første gang opp og røret på seg. Tom Nordli sitter og tar det rolig med en tannpirker i flammen på benken til Skeid. Men vi skal nok ikke se bort for at han reiser seg opp utover i kampen. Ja. Østerås med den lange opp mot Grunvoll, som er uslåelig i duella. Og da har vi faktisk det, min venn Lars Eide, at vi hadde en som hadde fitness-test på Finnsnes, og den har han ikke passert. Det oppdager vi akkurat nå. Joakim Eidebakken Nilsen er ikke på banen, men det er derimot Tobias Skjetten. Og der er Jonas Simonsen, og det er straffe for Finnsnes! Det er straffe for Finnsnes. Blir dratt i bakken der, og her kan det bli en pangåpning for kampen for Finnsnes. Ja, for en start på kampen bortlaget kan få her. Jonas Simonsen bruker å være sikker som banken fra straffemerket. Men ser du det der? Skal man ta straffen selv når man blir tatt? Eller er det bare tull, da skjer det? Det er bare tull. Ja. Jonas Simonsen mot Skeidkeeper Lysgaard. Og Simonsen. Ja, han bommer på den! Det er stolpe! Og vi ser jo keeper går riktig vei også, men hadde nok vært borte den der også hvis den hadde snekt seg mellom stolpene. Ja, vi skal få se bildene av det her. Ja, det er vanskelig å se de bildene om han var borte igjen, men det som er klinkende klart er at det er en misbrukt sjanse for Finnsnes med straffen til Jonas Simonsen som blir brent. Her, Tobias Skjetne, som vi vet har et godt skuddben. Skjetne inn i laget. Han er ikke på benken, i og med at Joakim Enebakke Nilsen ikke passerte den fysiske testen. Han sliter med lysken, lyngsværingen. Og da er det Balov som er høyre stopper, og så har Markus Sletten blitt flyttet opp på høyre kant. Det er de justeringen som Bummen måtte gjøre her. Der kommer første melding fra skeitrener Tom Nordli. Man ser jo her at hjemmelaget Skeid, som jo må forventes å ta litt tak i denne kampen, har omtrent ikke vært over på Finnsnes sin halvdel. Hjørnespark for Finnsnes. Straffe med stilig dramatikk her på Nordre Åsen. Tom Erik Bang Kristiansen. Tom Nordli dømte 5 meter i den situasjonen som ga corner. Der kom første melding mellom Bummen og Tom. Og det er neppe siste. Svinges inn. Mye fysikk i Finnsnes-laget. Her er Løvland. Og Grunvoll. Sande Birkeland. Nesten ny straffbolte på sin. Det hadde vært tøft å gi straffe på den. Og spesielt etter at Finnsnes allerede har fått en straffe. Ja, men har det noe å si da? Forskjellelse er en forskjellelse, er det ikke så? Ja, det er riktig, men jeg tror nok dommerne har det i bakhuget. Ja. Markus Sletten til Vebjørn Grunvoll. Her liker han Grunvoll og drar seg inn på den måten der og kommer på skudd. Han er jo sterk som en, ikke bare en okse, som to okser.
Og vi så det også tidlig på den lange passningen opp på Grunvoll. Der viser han også hvor viktig han I oppspillsfasen. Bent Jansen tar den der ifra fra Hulesson. En av de guttene, den giftige trioen på topp. Bergersen her på Venstrebekk. Du vet hvem det sendt til. Lars Eide. Hva må du lage med? Kent Bergersen, den gamle dribblefanten og storspilleren. Ja. Så Sand her nå. Omskolert av sesongen til Venstrebekk. Den plassen har han tatt. Kom altså til Scheid fra Drøbak Frogn før sesongen I fjor. Og har også vært innom Moss, Jonas Bergersen. Jeg full I tribuna. Det deilig å se I andre divisjon. Hva skjer der? Med Løvland går litt på snøra. Varmt, tørt, mye friksjon I matta kanskje. Jeg tror, og det ser sånn ut at ballen lugger litt på underlaget her. Det gjorde den I fjor også. Det husker jeg fra Skeid Finnsnes kampen forrige sesong. Det var rett og slett en håpløs matta. Får jo også beskjed fra produsent Kristian Hoxie at det ikke vanning. Men det bruker det jo ikke å være så, som regel på denne type kunstighetsbaner. Og ikke har det regnet heller I helga. Det vet vi godt. Ja. Østerås. Van Kristiansen opp mot Jonas Simonsen. Får den med seg. Her kan han revansjere seg, Jonas Simonsen. Og så det blåst. For hva da? Ja, der det noe merkelig greier som skjer her. Dette en spesiell situasjon. Jeg kan ikke... Jeg fikk ikke med meg at linjemannen var oppe med flagget der. Ja, hvorfor I alle dager ble det blåst mot Jonas Simonsen? Ja, det jo ingen forskjellelse I hvert fall. Nå det jo redning uansett, men at det blir blåst der jo... ja, det var snodig greier. Tegneserie med hele bømmen. Ja, det klart, med en sånn her situasjon også, så har vi jo diesel på bålet for fight her mellom Tom Nordli og Bjørn Johansen. Og det klart, I denne kampen som så viktig, så skjønner jeg også at tenningen deretter. Så blåses det for skjedd. Vi kanskje kan se den situasjonen en gang til, det med Jonas Simonsen, når han kom igjennom her. Det jo en fantastisk prestasjon av Simonsen. Og der tror jeg det bare dommeren selv som vet hvorfor han blåser, eller hvorfor han gjorde det. Vanskelig å se hva som ble gjort galt der. Jeg kan være faktisk såpass på sant å si at det var ingenting som skjedde galt her. Nei. Men her har det skjedd en mulighet på situasjonen. Flytte opp, stopper han. Skal svinge seg inn her. Heddes vekk av Markus Sletten, og så kan det skytes, men det Løvland som snapper den. Da blir det kontering. Jonas Simonsen ute til venstre. Passingen mot Jonas Simonsen. Som prøver å trekke seg forbi, men en fin jobb I forsvaret til Skeid av SA. Rido, som han kalles. Ja, det en god kontringsmulighet, og Løva viser jo der... aggressivitet I klassisk Løva-manev. Definitivt, det godt driv I Finnsnes nummer 10. Ja, første 10 minutter har vi altså allerede et brent straffespark og en uhyre merkelig situasjon med Jonas Simonsen. Og nå kommer det til å ta av her. vi har 80 minutter igjen å spille. Hue må ikke legges igjen I garderoben, ifølge Tom Nordli. Nei. Det vanskelig å være uenig med han I det. Burde sånn, fint gjort. Fri spark. Ingenting å si på det. Markus! Markus! Gutta, fokus nå på selv! Markus! Markus Retten som får beskjed om å fokusere på seg selv. Det klart at det koker opp I toppen på guttene her. Det har trent en hel sesong. Finnsnes kjører 5-6 trening I uka, og så du kommet frem til det her punktet at nå handler det om å vinne for å kunne rykke opp. Og det Rognve som skal svinge den inn. Jens Bråten, Rognved. Det et dårlig frispark, altså. Ja. Og så det Sletten som kommer inn der mot Rognved. Skuddet går utenfor. Fint mulighet for
hjemmelaget, og de får også applaus for første gang av sitt hjemmepublikum. Det er ofte sånne situasjoner som oppstår etter en dødball. Så vippes det inn der, og der er Rognved på plass igjen. Det er for spissvinkel der. Gamlefar Hans-Henrik Hansen lemper den langt opp. Her duelleres det, Jonas Simonsen. Sterkt der, ut til Markus Sletten. Så det Tobias Sletne. Sletten igjen. Dyktig på små flater, de her guttene. Innlegget, det godt, men det går over Grunvoll. Tom-Erik Bang-Kristiansen. Det fine tendenser der av Finnsnes. Det er godt spill av Finnsnes. Fine kombinasjoner på høyre sida. Det er stort sett der det har skjedd i åpningen. Jonas Simonsen, som vi så også, har jo denne uka skrevet under ny toårskontrakt med Finnsnes. Og ja, han har fått smake på benken i det siste. Kom inn på sist mot Follo og skåret. Så det er en konkurransesituasjon uten like på topp for det her Finnsnes-laget. 1996 vant Finnsnes andre divisjon. Den gang var det kvalik, og da var det på høy og rev ut av den kvaliken i kamp mot Sarpsborg og Raymond Kvisvik. Men den sitter ennå, den på hjørnet. Den sitter brutalt tungt ennå. Men 20 år etterpå så finnes muligheten. Men da må man jo forbinde med å sette straffesparket. Det er riktig. Brunvoll. Tom-Erik Bang-Kristiansen. Her er det Birkeland. Frispark til Finnsnes. Mulig for å flytte opp et folk her. Quint Jansen er bak, som har tatt vanvittige steg etter han kom til Finnsnes. Løvland mot Grunvoll. Hjørnespark igjen for Finnsnes. Bra slått av Andreas Løvland. Og vi ser jo har på størrelsen. Vi vet også hvor god han er, Vilmund Grunvoll, så det er klart at han er en trussel der oppe. Og det er en god stoppjobb av Andal mot, som du nevnte, store sterke Grunvoll. Skal vi svinges inn fra den normalt veldig presise høyrefoten til Tobias Sletne. Løvland i returrommet. Første stolpe. Der får Skjed vekk ballen. Etter en del om og men. 3-2. Barlov får en liten dytt, og det blåses. Og det er Budosson da, som blir avblåst der. Scheid, nå melder vi oss på, du også dommer. Jeg går vel ut ifra at publikum og emnet hører kanskje Tom Nordli der. Vi har jo plassert mikrofonen litt, så at vi skal få med hva som blir sagt av de her to trenere. Det er klart tale fra Nordli. Innlegget er godt. Og så blåses det igjen. Her er Grunvoll som bruker armene i overkant mye, ifølge dommeren der. Jeg er enig med dommeren. Back to basic. Bråten. Skjøttene kommer litt for sent der. Kast for Skjød. Tror du vi får se han Gunnar Solli eller Morten Berre? Ja, det er jo forskjell på håper og tror. Jeg håper definitivt. Og så er det litt vanskelig å se. Det kommer jo veldig an på kampbildet. Mest sannsynlig så skjer det nok ikke noe før pause, men Nordli er jo nødt til å gjøre noen endringer hvis det fortsetter i dette sporet her. Det er klart litt rutinen. Jeg skulle jo gjøre så godt mot det her fysisk sterke Finnsnes-laget. Definitivt, og vi har jo nå sett et Skeid-lag det første snaue kvarteret som ikke har klart å etablere noe spill. Ja. Sist jeg så Jan Gunnar Solli, så var det på Södermalm for Hammarby. Publikumslag nummer én i Norden og i Nord-Europa. Da gjorde han en fin figur. Har jo vært rundt Solli sist jeg så han var bak bak en miksepult. Det vet vi også. Bra DJ. Årets forsvarsspiller i MLS. Når han spiller i lag med Thierry Henry. Løvland, sterk der. De to tierne i duell. Jens og Andreas. Østerås.
Lemper den motsatt. Der Markus Sletten. Birkeland får nesten ball. Bergersen. Hentes seg frispark. Det furbo, som man sier på italiensk av Markus Sletten. Han søker det frisparket, vil ha det og får det, og det ikke så mye å si på det. Nei, det godt. Han god til å skjerme ballen der. Rolig, og så kan man også si at det like da urutinert av Scheid-forsvareren. Det veldig få spillere som har skåret med ryggen mot mål 30 meter fra mål. Så frispark der ganske unødvendig å gi fra seg. Tom-Erik Bang Kristiansen. Grunvoll. Nei, det ikke Grunvoll, det Kvint Jansen. Samme sveis, samme størrelse på Jansen og Grunvoll. To bautar på Finnsnes sine dødballer. Jeg skulle ikke ville møte de guttene i duellet, altså. I hvert fall ikke Grunvoll. Nei, det tøffe gutter. Så finnes det en sluger også på benken for Finnsnes som heter Glenn Martin Andreasen, som ikke redd for å gi juling han heller og bruke sin styrke. Her da. Da har vi keeperen fra Toten, Lysgård. Idar Nordby Lysgård, som i sin tid ble hentet til Skjed av Kenneth Karlsson, som da hadde juniorlaget i lag med Eivind Biskård Sunde til Skjed. Han passerer også snart 100 obligatoriske kamper for Skjed, jo bare 21 år. Og den som har vært trotjeneren i Finnseslaget, det jo Andreas Løvland på den sentrale midtbanen nå. Har vært den spilleren som har vært lengst i klubben og i lag med Jonas Simonsen. Her har vi Løvland. Lempes bakrom mot Jonas Simonsen. Stopper Gøye. Bak til Lysgård. Vi ser jo her, det er Finnsnes som har taket på denne kampen. Høye skuldre. Det fort gjort at det blir høye skuldre når det så mye som står på spill. Det vet du, Lars, som har spilt fotball. Definitivt. Og det jo en sterk prestasjon i åpningen her, at det er det Finnsnes som ser ut til å være hjemmelaget her, altså. Lint Jansen til Østerås. Det klart, det hadde jo vært fantastisk for Finnsnes å få det en straffeskåring der etter bare ett minutt, men den puta fikk man ikke hvile på. Dette godt fyr. Og Jonas Simonsen ligger og lurer der inne. Rovdyret fra Bardufoss. Østerås. Ballo. Ja, Grunvoll får hodet på den. Ikke Tom Nordli veldig fornøyd med det han ser av sitt eget lag. Jeg ser litt bekymret, det minner jeg på både Tom Nordli og Morten Berre. Bang Kristiansen. Har vi en dobling og tripling på kant, som det handler mye om i 3-5-2, Lars Eider? Ja, og vi ser jo også at de i stand til å kombinere ute på venstresiden også. Gullkort til Sander Birkeland i Finnsnes. Det greit det, for han saboterte den overgangen for Skjed. Men han ikke en av de som et gult under suspensjonen, av de som ute på banen her nå, så gjelder det Andreas Løvland og Tobias Skjetne. Mot målskredd om Glenn Martin Andreasen, altså et gult ifra suspensjonen, men kommer kanskje inn på, så er det Adnan Kausovic som er skadet. For seg er det Rongved og Jonas Bergersen som har ballen her nå. Med 25 på ryggen, som et gult under suspensjonen. Høst er jo suspensjonstider. Ja, det samles... Nå snakker jeg nesten på egne historier her. Det samles opp, Pjalle. Det gjør det. Dette er et godt innlegg. Der har vi Barlo. Grunvoll legger igjen til Birkeland. Forsøker å nå den lange igjen mot Jonas Simonsen, men de har tatt ut litt mer dydde nå, stopper han til Skjed.
Amdal og Gøye etter en litt ubehagelig reise for dem i starten av matchen. Jeg synes Finnsnes har vært flinke til å variere mellom å holde I ball og å være direkte. Og virker å være laget med mest trøkk ut på her nå, altså. Garantert at det Grunvoll nå, når han søker, men det fra Quint Jansen. Der Grunvoll, og så Jonas Simonsen, tar den fint ned, og så kan det skytes. Jonas Simonsen! Og det kjemperedning! En fantastisk redning av Lysgård. En nydelig prestasjon av Jonas Simonsen. Der det Marco van Basten å snu på femøringen. Ja, og så har du jo Grunvoll der da, som råsterk og vinner den duellen. Og så ser du Simonsen skal legge den tilbake, men så lugger ballen litt I underlaget, og da blir det heller en veldig god finte, og så det en god redning da. Ja, det nydelig gjort av Jonas Simonsen. Fantastisk redning. Ja, vi kan vel si det sånn. Finnsen har vært nærmest. Lars Eide. Definitivt, Per Jarle. Scheid har vært ganske langt unna her, altså. Vi ser våre venner fra Harstad. Jeg skulle følge med hvordan det gikk mellom Grorud og Harstad også, så vi kan oppdatere. Det står 2-0 etter timespilt I den kampen. Tidligere I dag Mo Alta 2-5 og Tromsen Oppsal 6-1. I går visste vi at, eller så vi at Kjelsås slo Follo, og så skal jo da våre venner fra andre siden av brua. Senja skal møte Tromsø 2 I morgen mandag klokka 7. Og da spilles også Ullern Stabæk som kompletterer denne serieomgangen I denne serien. Innlegget. Igjen går det over Grunvoll. Løvland. Oi, Bergersen. Oi, Sletten. Der skal det vel blåses? Nei. Ja, det så rart ut. Hæ? Det ser jo ut til at det Bergersen som for sent ute der. Løvland, der offret han nesten på et gult kort og suspensjon. Og slapp inn, Andreas Løvland. Det gjør man ta en ball av. Til Grunvoll. Da Birkeland. Oi. Bergersen. Ja, den gangen det greit å blåse. Skjøt med Rognved på den sentrale midtbanen. Prøver å fordele baller, men det godt med folk I grønn drakt inne sentralt hos Finnsnes der. Og nå bruker jo Scheid såpass lang tid at det ganske enkelt for Finnsnes å legge seg bakpå og kontrollere her. Men nå får de sydd sammen noen trekk. Ja da. Burde du sånn, men den var blåst. Den offsiden så korrekt ut. For nye seere så kan vi vel vise den her straffemissen til Jonas Simonsen som I starten av kampen. Der I stolpen, og så hadde vi den store sjansen til Jonas som vi nettopp hadde her. Etter at Grunvoll og Simonsen kombinerte fint. Fantastisk redning av skjedskriper. Det de to store mulighetene vi har hatt, Lars Eide. Her kan det bli en mulighet til skjed. Østerås på plass. Det også Quint Jensen. Ja, nå har Skjed fått løftet laget sitt litt, og klarer å trille ball på Finnsnes sin halvdel. Men da kommer det også muligheter for kontringen. Definitivt, og vi har også sett med Løvland, som har banket de ballene I bakrom, og det skal Skjed passe seg for. Ja, der går det. Får klar beskjed der Andreas Østerås fra Bjørn Hansen at det vil han ha I bakrom for å kunne nå Jonas Simonsen. Ja, og da får de jo også flyttet opp hele laget. Har vært litt tendenser nå de siste minuttene til at Scheid faktisk har klart å spille Finnsnes lavt I banen. Det Gøye med kapteinspinnet og så Amdal stopper kollegaen. Lempes inn I feltet, der skal de ha kontroll. Finns det skuttene, men det bra størrelse på fysikker også til midtsvis Tavakoli, som har skåret veldig mye mål I denne sesongen. Definitivt, og det jo det som har vært
Ja, det har jo vært Skeids forse denne sesongen. De har mange mål i sin angrepsrekke, og mer enn hva Finnsnes har i sin angrepsrekke, Pjale. Ja, faktisk. Men trangt om plassen her på topp hos Finnsnes. Og i dag så Glenn Martin Andreasen og Morten Målskred på benken. Det er kvalitet. Får ikke frispark, men Birkeland er der og hjelper Grunvoll. Så lemper den ut på kant mot Markus Sletten, der har vi... Det skal Berger. Være Finnsnes sitt kast. Det blir det også. Ja, han heter toppen også, Brummen, i dobbelt forskjell for at han klager på feber. Han har vært syk. Men, ja, viser ikke noen tegn til det her. Det er litt spennende å se hva som skjer da. Han er på utgående kontrakt, og han har ambisjoner, det vet vi. Bjørn Johansen. Ja, han hadde mer ball nå på midten, Bråten Rogved. Ja, det har jevnet seg mer ut nå, men foreløpig så ligger Finnsnes lojalt i sin 3-5-2-formasjon. Ser oss han kommer frem nå, Essa. Høyrebekken. Den er fin, den er smart, men skuddet går over. Skuddet kommer fra Ahmed Hassan. Ja, bedre av hjemmelaget. Det er godt spill, og et lite tankekors for Finnsnes der, at Ahmed Hassan får stå merkelig alene der, og får ta en touch og vende opp. Og kampens største mulighet da for hjemmelaget. Med Slettene, men den blir å gå ut. Det har vært en frisk duell så langt mellom Markus Sletten og Bergersen på Venstrebekk hos Skøyd. Bergersen med fornavn Jonas. Den er bra av Tabakoli. Så er det Budusson. Og det er godt, god defensiv jobb av Løvland der, som hindrer Tabakoli såpass. Han kommer kjatt opp i press. Det ser vi Andreas Løvland. Han er bedre trent enn på lange, lange tider. Eller skal vi si enn noen gang? Ja, det kan vel være sånn at han har slo igjennom i Lyngen Karnes som 15-åring. Jeg vet ikke, men... Det vet du mer om enn meg. Han satte tidlig et avtrykk på fotballkartet. Der er det en mulighet for Skøyd. Den blir slått unna Østerås. Og så er det Løvland som blir å få gul kort, og Løvland blir da suspendert. Det kan jeg garantere deg at han får det gule her. Nei, her er det filming. Det er andre veien. Løvland slipper unna. Ja, spesiell situasjon det. Jeg var helt sikker på at det var... vi ser den situasjonen om igjen. Ja, nei... Det er Hassan Yusuf som får kortet. Han er jo en 50-50-duell der, hvor han faktisk kommer først på ballen, og så er han vel forberedt på å få en kakk i foten da, av Løvland, men får ikke det, og da blir det gul kort. Jeg så jeg føler meg at han skulle være utestengt i neste kamp for Finnsnes, som er mot Ullern, om jeg ikke tar et feil. Det er jo et overkommelig program igjen, Finnsnes, med selvfølgelig den store gullrota er jo i starten av oktober, og det hadde vært gøy om det fortsatt var spenning da. Finnsnes Tromsdalen 1. oktober. Det blir en... Ja, det er vel ikke noe overdrivelse å si at det er en avgjørende kamp, og der blir det trøkket, Pjale. Ja, der kan vi også kanskje få, om det går den veien for Tuel, at det blir et teoretisk opprykk også. Tommy! Fart på plass, men vi får se da. Finnsnes har lyst til å være med hele veien inn. Det har også skjedd.
Dette godt spill av Finnsnes. Løvland. Så mottatt ut på kant til Sletten. Bergersen, fin sideforskyvning, gjør jobben han satt å gjøre. Ballov. Løvland. Den treffer han ikke på. Og så Løstrås. Han tar noen steg frem. Han vil ikke ha brudd imot seg, Bømmen. Farlig å miste ball der. Da den Scheid-trioen farlig frem på med en gang. Grunvold mot Simonsen, som vet at det kommer en stuss. Offside. Spillet fortsetter. Greit løst av, dommeren. Kommer høyrebæken igjen. Så sånn er strøm over Elsa. Vestbotten Rogne. Og der blir Løvland lurt, og det tungt skudd, men det skuddet går over. Og det applaus for Budusson. Ja, jo, en nydelig tunnel fra Budusson på Løvland der. Ja, det tut-tut på lungsværingen der. Den nok tung å svelge for Finnsnes sin sentral. Markus Sletten, Løvland. Han sterk, skjedd kapten. En duell mot Jonas Simonsen. Og så skal Finnsnes kapten være det samme sak. Quint Jansen. Markus Sletten. Nå det Finnsnes sin tur til å trille ball. Ja, Tobias Skjetne med sitt kloke fotballhode gir beskjed. Vi må holde han litt. Ballov. Ut av posisjon for å komme inn I press. Østerås, her det mulighet for skjedd, og der det nesten scoring. Nå det et bra trøkk her fra hjemmelaget. Det Litt god, på glattisen for Finnsnes. God mulighet for, for skjedd. Skjedspiller som, som ligger nede. Ja, det Mustafa Hassan som, ligger nede etter, den avslutningen der. Det også veldig fint forarbeid av Bruno Leite I, den muligheten der. Ser vi Tom Nordli ut og gir instruksjoner. Det samme gjør Bjørn Hansen. Og da får spillet han også en mulighet til å få gi seg litt væske. Og det ikke så dumt. Men det var en dag på, I Norges hovedstad Oslo. Her på Nordre Åsen. Og det ikke verst I, september, Pjarle. Nei, det faktisk helt nydelig. Hvordan temperaturen oppe I nord nå om dagen? Skulle vel tro at vi deler denne temperaturen på to. Så det der. Det pleier å gå bra her med skjedspillet. Alexander Samuelsen som også gir instruksjoner der Samuelsen som var spiller til og med forrige sesong du husker jo Samuelsen fra Kjelsås Finnsnes for en par år siden veldig bra match hadde han da nå en assisterende trener I Finnsnes I lag med Bjørn Johansen en jobb som han overtok etter den finske legenden Mika Koppinen han ja, var en fin spiller det var en stor, stor spiller altså ja Han som fikk José Mourinho sparket for første gangen han var I Chelsea. Ikke verst å ha det på CV'en. Nei. Rosenborg skåret mot Chelsea Champions League. Men det var en annen historie, det var et annet liv. Nå handler det om Skjedd Finnsnes. Her I sola, Jens Flåten Rognved, som sagt. Han har fått kjenne mye mer på ballen, og det også et tegn på det vi alle har sett, at nemlig Skjedd har fått løftet seg etter en veldig bra start på kampen av Finnsnes. Så det blir litt mer stille nå fra grønn trøyen. Her kommer det et innlegg, og det går på bakerste, og det bra slått, men der Jonathan Barlov. Det en viktig klarering av Barlov, der står Budusson klar til å hedde den enten på mål eller inn foran. Ja. Jonathan Barlov en av flere ut på her som har tilhørt FK Senja. En av som har gjort det Østerås, og vi har Jonas Simonsen. Og det to gode naboer.
Finnsnes og Senja. Vel. Her. Quint Jansen må vinne den, det gjør han også. Og så beina den vekk, sånn som Bømmen vil ha i klarering. Og da viser Jonas Simonsen farta. Da kan det bli farlig. Ja, men han også ganske rask der, skjeldkapten. Men det bra speed i kroppen på, på Simonsen. Rett og slett en rask, rask duell det der. Over 60 mål har han skåret på noen av 90 kamper for Finnsnes, Jonas Simonsen. Og i dag har han hatt en straffe som han har mistet på, og så hadde han en, den som har vært kampens største mulighet i tillegg til det. Så selv om skjedet løftet seg, så er det Finnsnes som har vært nærmest skåring. 10 minutter igjen. Toppkamp i andre divisjonen. Det gamle storlaget Skeid mot et lag som har lyst til å bli et større lag, Finnsnes. Og det også for en som har, for meg da, som har hatt et helt liv med Finnsnes i hjel, det jo helt surrealistisk at det faktisk finnes en mulighet. La oss si at om Tromsø skulle rykke ned, og Finnsnes skulle klare å opprykke her, og få seriekamp Tromsø-Finnsnes. Det er kanskje det rareste jeg har hørt. Da setter du deg i bilen fra, fra Stockholm, du? Ja, det kan jeg love deg at jeg gjør. Tromsø som selv har kniven på den berømte strupen. I tippeligaen. Hei, Tom Erik Blank Kristiansen. Innlegget, det er godt! Og så skal det skytes av Løvland! Og så skal det skytes av Skjetne, og der er det redning igjen av Lysgård. Skjetne fra Tromsø, og Tromsø leder 2-0 mot Sogndal, og det er jo gode nyheter. For den nordnorske fotballen Vangberg og Yttergård Jensen med skåringen. Da snakker vi om Ulrik Yttergård Jensen som var i Lyon. Det er riktig. Ja, det er en god mulighet det der for... for Finnsnes får satt ordentlig trykk på seg der, og kommer jo til 3 avslutninger på kort tid der. Og sol i ansiktet der til Erik Frank Kristiansen, og det med frobbaren. Dett ned til Leite. Dyktig med ballen her, Leite. Danser på midtbanen her nå, Leite. Og så blir den for lang. Ja, du skal gjøre noe ekstra for å score på skjedkeeper Lysgård. Han viser hvorfor at han har over 100 kamper nå i det her laget. Meget bra keeper. Har vært helt avgjørende for at det er fortsatt 0-0 her. Å, se på grunnmål. Det her er han så bra på. Stor som et hus og kan behandle en fotball. Et mareritt å møte Vebjørn Valle Grunvoll som var overtrent. Og slett hele sesongen. Og her kan Skeid komme. 4-4 her. Østerås blir fra sprungen der, og så legger han mannen i bakken, tar ball, låses ikke. Men i hvilken rekkefølge på Jarle? Det kan være det gikk noen bein før ball der. Jeg tror ikke jeg hadde sagt så veldig mye på om, at det, skulle, om det hadde blitt frispark der. Nordli er overraskende rolig på siden etter den situasjonen der. Ja, han er det. Grunvoll. Prøver å slå opp på store Tavakoli der, men han har blitt godt pakket inn av Finnsnes-stopperne. Ja, det er jo jobb å gjøre for at som er av stoppere her med Tavakoli og Budesson på den ene siden og Jonas Simonsen og Vemund Grunvoll på den andre. Her har vi skjertkapten Gøye ut til Jonas Bergersen. Stråten Rognve, den er ikke så dum. Den dumper ned i bakrom. Fin ball. Litt på etterskudd igjen der, Andreas Østerås. Og så kommer det et skudd. Det er godt forsøk. Det er lov å prøve. Skyt du ikke, så blir du heller aldri å score, som jeg bruker å si. Det er en god analyse. Ja, den er dyp. Og selvfølgelig lov å prøve når ballen kommer sprettene der. Den følelsen av et mål fra det holdet med en sprettende ball, det er ikke så mye som er bedre enn det. Nei. Men her var vi langt unna.
Så, så, så. Bra, bra, bra. Shade, shade, shade. Hører vi. Fra Shade Oksan, supporter klan til Shade. Rolig. Snakke litt med Bergersen der på siden. Han vender fint på spillet. Og igjen involvert her høyrebekken Essa. Han har mye ball. Og det bruker høyrebekken av i firevekslinjen, det vet vi. Oi! Ja, Barlov. Han visste vel at han hadde mann I rygg. Nytt innlegg mot store Tavakoli. Og så det gjør det spark. Og mulighet for skjede her på en fast situasjon I det vi som passelig begynner nærmest pause. 40.37 på klokka her på Nordre Åsen. Ser han med Finsen Saner, Jens Bråten Rangved, som skal ut for å ta det her. Som jeg nevnte tidligere, altså tremenning med Finsens keeperlegende, Ole Christian Bråten. Utover skudd. Bergersen sterk I lufta. Og så skal det skytes. Den blir over. Det så vi før han skjøt. Det handler litt om balansen du har. Det riktig. Og uansett så det greit for enhver trener at det klemmes til deg. Du får avslutte angrepet og komme deg hjem på plass igjen. Absolutt. 100 ganger det I stedet for å få et brudd imot. Skjøttene. Jeg så tvunget til å gjøre en sen endring her, og vi ble tatt faktisk på senga på lagoppstillingen når Joakim Einebakken Nilsen ikke kom ut, men derimot Tobias Skjøttene. Men sånn var det med lysken til Lyngsværingen. Synd det for Joakim, som har hatt en fantastisk sesong for Finnsnes, og eid høyre kanten. Kan du si at Bummen løste den utfordringen godt? Ja. Har vært en absolutt godkjent omgang av Finnsnes her. Ropes etter Hens, går I magen på Østerås. Den tar sletten, og da starter Jonas Simonsen. Ny løpedel mellom de gutta. Simonsen I bakken, får ingenting. Nei, hadde nok vært litt billig å blåse der. De benytter enhver mulighet til å sende meldingen til hverandre, de to trenerne. Oi! Skjøttene. Det gule kortet. Det har vært med I mange sesonger nå, så finnes det Tobias Skjøttene. En knallgod fotballspiller, og det ikke noe tap for Finse som setter han inn for Joakim Einbakken Nilsen rett før avspark. Nå har vi snart pause, Lars Eide. Skal vi be oss ut på en liten oppsummering av det vi har sett? Vi kan jo prøve, og da kan vi begynne med å si at det var Finnsnes som kom best I gang. Første kvarteret var Finnsnes nesten overlegne. Ja. Og deretter så, ja, og Finnsnes burde vel lede, vi kan si I hvert fall 1-0. Men hadde to veldig gode muligheter. Da selvfølgelig med et brent straffespark. Og utover det, utover kampen, så ble det rett og slett ganske jevnt. Scheid fikk spilt seg opp og ja, uten å komme til de aller store til de aller største mulighetene. Men det finnes fortsatt tid å gjøre noen ting her før pause. Om noen av spillerne ønsker så, her kommer han igjen. Essa ute på høyrebekken for Scheid. Forbi Løvland. Han rask. Han det, Essa. Og der... Blir det hjørnespark, og det skal... Ja, vi hadde jo et litt avbrekk I spillet når han som la ned også, men vi får se om han legger til noen ting. Dommeren, dagens pipe blåser. Det nok en gang et veldig godt ride av Essa, da, som har vært livlig på sin høyre kant. Ja.
Nu han blåser. Här kommer han. Ta lite ting på sparken här. Och här kommer Jörnes sparke. Där har vi Barlov. Frispark för Andreas Lövlund. Ja, Bummen ska inte ha något baklängs här nu och ta med sig in i garderoben. Nej. Sätts upp av Barlov, men den går rätt en skidspelare. Österås. Jonas Simonsen ska få en möjlighet till. Ikke helt bra kommunikasjon der i forsvaret til Shade. Au, au. Der. Ja, men du sier keeper så sent, vet du. Du må ta en avgjørelse. For Løvland det gule kortet, og der Løvland suspendert i neste match. Det en tung smell for Finnsnes. Klarer Jammen som mellomnamn. Den så ikke god ut for... For noen av de to i den duellen her. Det smeller godt, ser vi. Ja, det gjør det. Men da det finnes en neste hjemmekamp mot Ullern. Da får vi kanskje besøk av Rasmus Sørensen Løvseth, som er stort talentet til Finnsen, som akkurat har gått til Ullern. Men det blir da uten Andreas Løvland i det oppgjøret som nå er suspendert. Og da det en Shade som kan få til noe her. På en fast situasjon, det lempes inn. Og der er Østerås. Tavakoli. Nien på ryggen. Østerås igjen. Får ikke vekk den. Og her da. Ja, midtstopper Greie som ble igjen der. Da skal du få lov til å oppsummere i 30 sekunder. Og, hvis kampen fortsetter det sporet her i 0-0, så må jo trenerne kjenne på det at de er nødt til å foreta seg et eller annet. Grunvoll. Stusse til Jonas Simonsen, det har vi sett gjennom hele kampen at han gjør. Østerås. Kvint Jansen. Altid rolig som skjæret på tunet. Kvint Jansen. Tobias Kjetne. Så Løvland. Det der gjør han bra, Andreas Løvland. Dribble. Han har vært på landslag i fotsal, så han kan sin nærteknikk. Det faktisk flere finske spillere som har vært på landslag i futsal. Også Tom-Erik Bang Kristiansen. Nummer 99. Ja, det var jo de to involverte da i den forrige muligheten. Godt spill av Finnsnes det, men Scheid-forsvaret fikk den unna uten store problemer. For det er jo blitt sånn at mange av de spillere på det her nivået, den spiller jo også futsal på vinteren. Kombinerer det med vanlig fotball. Grunvoll over. Ja, det er umulig å få avspann der i denne type situasjoner. Ja, når han står der med, selv om han da har mann i rygg, så kan han jo rett og slett bare snu seg og bruke stopperen som en ryggsekk. Ja. Han øste jo inn mål for Bodø/Glimt 2, Vemund Grunvoll. Profilsterk overgang når han kom til Finnsnes. Men som sagt, vært plaget med sykdom. Begynner Morten Moldskred og Glenn Martin Andreasen å røre på seg på benken hos Finnsnes. Holdt på å si vi sa han jo en mann, men Fredrik Lund, den nye spilleren fra Strindheim, er også på benken. Varmeste også i Shade. Det er Dreni Ademai som... Jeg rører på seg. Her, Sander Birkeland. Som fikk et tidlig gul kort. Både han og Løvland har fått gule kortet. Ja, får beskjed. Alexander Samuelsen sier til Sander Birkeland, vær forsiktig, for at han har jo det gule kortet. Og vi ser nok en gang der da. Scheidsø Høyrebekk Essa med en... Veldig god involvering. Har vært god begge veier for Scheid i dag, Essa. Ja. Og god har også han som har ball nå vært keeper, Lysgaard.
har lite karaktär den keepern till Shade. Klassisk keepertype. Autoritär och karisma, utstrålar någonting. Det är viktiga egenskaper för en keeper och ja, han bidrog då till att hålla Shade inne I kampen och välsa det där på de första möjligheterna I första 10 minuterna där. Andreas Lövland och här Jonathan Barlow. Idag alltså I försvaret, mittbanespelare Barlow. Jonas Simonsen till Grunvoll. Får med seg kastet Finnsnes. Ja, vi ser jo så vidt her da at Finnsnes også denne omgangen åpner best. Ja. Jeg kan tenke meg at det sitter en del Tromsø-fans nå og følger med på det oppgjøret her. Det med det resultatet som står nå, så det veldig gode nyheter for Tromsø som også I dag har vunnet 6-1 og så har vel Harstad Sista resultatet fick med mig tapt för Grorud 2-1 och här kommer Tavakoli och Shed. Han är god. Och väl att ta med sig folk. Birkeland. Det är ett andra frispark. Ja, andra frispark han lagar nu på kort tid Birkeland. Han har som sagt det gula kortet. Är det inte sannsynligt att det är han som fyker ut vid första bytet till Finnsnes? Brukar ju också att byta ut Andreas Lövland för han springer sig rätt och slett tom. Så vi får se vad kan väl att göra efter Vert Bummen och Alexander Samuelsen här in. Och den är bra men där har vi också en annan med karisma, autoritet. Hans-Henrik Johansen. Det är en svär man. Ja, han är det. Och han hörs också. Kan jag lova att han gör. Man kan lätt bli lite rädd för Hans-Henrik Johansen. Grorud Harstad 2-1 ja. Det är dåliga nyheter för Harstad. Då har de 5 poäng upp till Uppsala på trygg grund. Uppsala som nu då ligger på 7:e plats. Och Kjelsås på Uppsala på 29, Kjelsås 28 och Harstad 24 och så då Senja som ska spela imorgon 20. Senja kan ju komma upp på 23. Så det är inte kört löpe för Senja men det är mycket bricka som ska falla på plats för om den ska berga platsen så vet Morten Berre nog börjar att röra på sig. Eller ger han besked kanske om bytte för att han har väl en assistent jobb tränare jobb i Shade. Har han inte det? Jo, det. I så fall så ja. Så var det en ganska passiv uppvärmning vill jag säga. Gamla folk behöver inte värma upp så länge. Den är fin och här är det en möjlighet för Shade och den tar den vare på. Nej, skuddet går över. Det är en kjempemulighet för Hassan. Ja, det är ju otroligt flott spel av Scheid här och ja. Vi ser bollen igenom till Jens Bråten Rongved och så slår han den på tvärs, men den går höjt över från med Hassan, men det är en ny möjlighet kan vi notera för hemmalaget Scheid. Ja, det är inte bara ryggsäck på Hassan där, det är ett par murstenar upp I tillägg. Ja. Men det kryr av goda fotbollsspelare ut på den natten här så man sitter med känslan att vad som helst kan ske här nu. Bergersen och Marcus Sletten som har haft en frisk duell kampen igenom. Ny löpduell I där två emellan. Motsatt så kommer han upp igen. Offensiv Essa högerbacken hos Shed. Tankene fører jo litt til en ikke helt ukjent norsk høyrebæk med navn, fornavnet Omar, Lars Eide. Definitivt, og der! Og vi tar hva kålet skuddet går på Kvint Jansen, så duelleres det, og der Løvland. Ja, og igjen da, så det Essa offensivt. Han har vært utrolig god for seg, og har jo tidligere har vært og trent med Enga da, og viser jo det her at han nok har ett nivå högre ja. Inne. Det är inte bara det att man själv önskar komma upp I divisionen när man ligger I andra divisionen, men det är också en klassisk utvecklingsarena och det har varit mycket snack I Norge efter landslagen som gjorde det så dåligt. Men vi kan väl slå det fast att det var tuffare förr på 90-talet om man tänker på att Björn Johansson inte fick en landskamp för Norge. Jag tror att hvis Björn Johansson hade spelat idag så hade han varit kapten för Norge och hade sett 5 landskamper, men sån är nog det. Det är andra tider på Jarle. Björn Tore Kvarme.
en landskamp for Norge. Tenk på det. Ja, det ganske utrolig. Og brødrene Berg. Antall landskamper de fikk var ikke veldig mye, så det har utviklet seg her. Akkurat nå det Shade som har taktpinn her. Alle tre innbytteros Finnsnes er satt I oppvarming, både Kjell Martin Andreasen, Morten Målskre og Fredrik Lund. Ny signering av der, Kvint Jansen, har du litt trøbbel med Tavakoli, men det blir blåst frispark til den flyvende hollenderen I forsvaret til Finnsnes. Jeg rutinert da, og kommer inn foran, og det lettere å få frispark I egen boks enn å få straffe I motsatt. Legger seg litt lett der, stopperen. En ting som har gått lett for stopperen Kvint Jansen at han lærte seg norsk I rekordfart. Nå det jo klart, det jo to germanske språk, men allikevel, det imponerende. Klart, skal du være kapten, så må du kunne kommunisere med dine lagkammerater. Tom-Erik Bang-Kvist Jansen. Andreas Løvland. Den går motsatt over til Markus Sletten, som har sola I øynene. Det ikke enkelt. Får man I press. Ja, Bergersen har litt overtak I den... Lille kampen I kampen der ute nå, mellom Bergersen og Sletten. Ja, og når jeg har skrytt av Scheids høyrebekk, så kan man jo også gi noen gode ord til Scheids venstrebekk. Den bra, Jonas Simonsen, og da kommer det et brudd. Men Sander Birkeland velger å bruke Sletten I stedet. Sletten blir lagt I bakken. Barlov opp mot Grunvoll, som for en gang skyld ikke kommer til der I duellen. Kvint Jansen. Ja, litt heldig der, Jansen. Blir egentlig lurt der, men... Frispark. Vegard Grunvoll blir tatt tøft der av Amdal. Ja, det gir Bummen beskjed om det som vi akkurat nevnte. For, når man får den overgangsmuligheten der, så, så benytter rett og slett ikke Sande Birkeland. Men det var synd for Finnsnes. Og Tom Nordli I fokus her. Fortsatt 0-0 I denne toppkampen. I andre divisjon avdeling 1 mellom Shade og Finnsnes. Spenningen stiger jo for hvert minutt som går her nå. Det ingen lag som kan være spesielt fornøyd med ett poeng. Løvland forsøker å skyte derifra. Han har skåret ifra lengre hold. Og så skal han være forsiktig han også, for han har jo det gule kortet. Tom-Erik Bang-Kvist Jansen viser at han en god fotballspiller. Ser etter dommen, vil ha frispark Birkeland her, og så slår oss det 45, Tobias Skjetne. En god mulighet for Finnsnes. Får rett og slett ikke bøy den I lengste. Da kommer det et bytte hos Finnsnes. Glenn Martin Andreasen skal komme inn på. Enda mer fysikk da fra Finnsnes, og det Vebjørn Valle Grunvoll som går ut. En tanksenter ut og en tanksenter inn det bytte som gjøres. Ikke fornøyd her, Vebjørn Valle Grunvoll. Men han blir byttet ut. Men da får vi inn på friske ben I form av Glenn Martin Andreasen. Som jo en av de beste spissene I denne avdelingen, så vi skal ikke stå på det når det gjelder kvalitet her oppe nå på topp for Finnsnes. Og hva det som skjedde på midtbanen der da? Jens Bråten Rognved, det stopper I spillet. Han blir passet litt på av Andreas Løvland. Han har fått seg en smell her. Shades nummer 10 med Finnsnes Aner, Jens Bråten Rognved. Og nesten, han fikk en smell I. Ja. Han så ut som et uheld det der da. Ja. Han blir ledet ut der av Løvland. Ja, han
Du skal vel dyttes inn litt bomull der, så ser vel ut til at han kan fortsette kampen. Ja, Plastus ihop her. Skilt nummer 10 får også noen instruksjoner med på kjøpet av Tom Nordli, der han står. Lempes opp mot Glenn Martin Andreasen, som sagt ikke er noe verre på fysikken enn Vebjørn Valle Grunvoll. Tavakoli også, det er brukbar størrelse på spissen ute på banen her. Det er rett og slett mye fysikk i dette oppgjøret. Ja. Og der har Shade, synes jeg, matchet Finnsnes godt. For det finnes et bruk å ha som et fortrinn mot omsett, kan man møte, at man er et sterkere fysisk lag. Birkeland. Han synes det blåses mot Birkeland. Ja, det så rett og slett feil ut. Ja, nå meldes det litt fra benk til benk her. Ja, jeg går ut fra at dere hører publikum der hjemme hva som pågår her nå, og det som forventet. Men nå begynner det å bli litt veldig usaklig fra Tom Nordli, synes jeg her. Ja, jeg rett og slett beskjed til begge trenere at når mer tuller her nå, så ryker begge ut. Det dem som ansvarlig på benken, treneren Tom Nordli og Bjørn Johansen. Klart alle det, og det gjør jo ikke denne siste halvtimen noe mindre interessant, Perle. Nei, men Tom Nordli ypper jo faktisk på bråk der, og det synes jeg begynner å bli litt velbarnslig. Ja, det er mye tenning her. Her kommer innlegget fra Shade. Der har vi Jonathan Barlow, og så er det Bråten som har kommet ut på igjen. Fått stoppet den neseblodet han hadde. Markus Sletten ute på kanten. Men Sandy Birkeland, han henger igjen til 100 år nå. Han har laget en del frispark etter at han har fått det gule kortet. Og da skal det komme et bytte hos Shade, og det er ikke Jan Gunnar Solli, og det er ikke Morten Berre. Men det er derimot Andreas Steinbakk Olsen, og det kan være litt dårlig nyheter for Finnsnes, for det er han som er ballfordelen i det her Shade-laget. Ja, han kan sette fart på dette skjærlaget, han. Ut med Josef, som jo hadde fått det gule kortet, blir byttet ut her, og innpå med nummer 14, Andreas Steinbakk Olsen. Det er jo han som hadde vært syk, gått ned 7 kilo, og vært plaget med sykdom i denne høstsesongen, men er en veldig viktig spiller til vanligvis for Shade. Ja, og når han blir da tatt i bruk her siste halvtimen, så tyder jo det mye på at han ikke kanskje da har 90 minutter i seg helt ennå. Vi har passert timen på Nordre Åsen. 0-0 fortsatt. Finnsnes har brent et straffespark gjennom Jonas Simonsen. Og skal det lempes inn fra Rognved. Den er ikke så dum, men der er Hans-Henrik Johansen. Det er lett at det blir et flipperspill der inne. Ja, det er vel Kristiansen der som holder på å vippe den mot eget mål. Jonas Simonsen. Så blåses det. Barlov. Ja, mye oppstykket spill nå. Det er ikke noe flyt i matchen her.
Og det, skuldrene blir jo bare høyere og høyere ut på et hvert som vi nærmer oss de berømte 90, Lars Hede. Ja, og det ikke så mye tøffe, harde dueller på midtbanen her. Det mer annervert angrep. Begge lag flinke til å legge seg lavt etter de har mistet ballen. Og der nøler han litt, Hans-Henrik Johansen, som kommer ut med kneet først. Og da det bare å rygge unna. Det en rutinert keepermanøver. Ja, selv om man trenger ikke gå helt Heinz Müller heller da. Nei, det jeg helt enig med deg. Der kan det bli et rudd. Tobias Skjetne ligger og lurer der fremme. I stedet så kommer Skjøyd her. Kvint Jansen, fin takling. Tar ballen. Og så det klinger fotball. Lempes langt hos Skjøyd. Tom-Erik Bang, Kristiansen. Her vi Kvint Jansen. Og så blir det litt tendens til strekk i lagene, og det jo klassisk når det begynner å bli tunge ben, og med en varm dag som det her også, så klart det koster krefter å spille fotball. Simonsen blåses av. Synes det der Ja, Samuelsen på siden her til Finns, så sier i hvert fall, nå dømmer han på alt. Ja, blåser i stykket kampen litt her, dommer, synes jeg. Ja. Han kanskje også vil markere seg litt for å roe ting på sidelinjen her. Ja, det to ganske markante typer på hvert sitt lag på siden, så det også en mann i sort midt på banen som vil prege kampen her. Da kommer Essa, han har vært veldig god. Stormer fremover. Innsbrotten Rongve, her mulighet for Buduson, og det fin redning av Hans-Henrik Johansen. Kjempemulighet for hjemmelaget Skjøyd. Der det en erdskåring. Ja, det glittrende spill av Skjøyd på høyre siden, og en meget god redning da, av Johansen. Jeg helt på lugget før om jeg sier første målet vinn. Nei, du ikke det. Det to ganske solide defensive lag har vi sett. Ja, og nettopp derfor så tror jeg det at å score to mål skulle ha blitt veldig tøft. Der heddes det tvellegger av Skjøyd, og så det skuddet, og det går over av stopper Amdal. Der det nært scoring igjen for Skjøyd, som nå nærmer seg og nærmer seg og nærmer seg. Det vel kaptein Ugueye da, som ja. Stiger til værst der, og det så nærme. Nå har Skjøyd et lite overtak her. Står Morten Målstre klar for å komme inn hos Finnsnes. Skal byttes. Da får vi inn på den tidligere Ålesund og Rosenborg og Tromsø og norske A-landslagsspilleren Morten Målskred. Som et fysisk fenomen, skal du vite, Lars Eide, fordi at han løp Tromsø Mountain Ultra 50 kilometer. Dagen etterpå så spilte han andre divisjonsfotball for Finnsnes. Det hadde ikke jeg gjort. Nei, det hadde ikke jeg heller gjort. Akkurat nå hadde jeg ikke gjort noen av delen. Markus Sletten. Med min gamle drakt som en liten detalj bare, det kan vi jo ta med. Nummer 7. Viktig nummer i Finnsnes. Synes jeg i hvert fall den dagens kommentator. Legenden Snellulf Henriksen hadde den opprinnelig. Snellulf kjenner jo du til, Lars Eide, redaktør i Troms Folkeblad. Steinulf kjenner jeg redan med at han følger med Argus-øyene her. Her har vi Glenn Martin Andreasen. Forsøk å vende opp. Skal det byttes? Morten Moldskred. Ja, det ikke Østerås som går ut til. Han skal bare få instruksjoner, men derimot så det Sande Birkeland som forventet som blir dritatt av her nå. For et frispark til så har han nok fått sitt andre gule. Han har løpt mye i kjennstil. Sande Birkeland. Ja, og det forståelig at det tar skrep hos Finnsnes nå de siste minuttene her har jo vist et godt Skjøyd-overtak. Da har vi et offensivt Finnsnes-lag da. Nå har vi både Jonas Simonsen, Morten Målskred og Glenn Martin Andreasen ute på banen. Det tre spisser det. Da får vi se hvordan han... Ja, 3-4-3 hørte vi fra Alexander Samuelsen. Ja, det satses fra benken her. Ja. Da blir det Skjøtne og Løvland... sentralt for Finnsnes, Sletten til høyre, Tom-Erik Bang Kristiansen til venstre, og så en trio på topp da.
Det är tufft satsa. Pumman vet att det här må det bli 3 poäng för att hänga med i kampen om att nå igen till Vil. Ingenting annat är gott nog. Ja, så ser vi Lövland igen lager frispark då. Ja. Hannes tråd tynnes också ut. Det närmar sig att han kan få ett akkumulerat rött kort där Lövland. Ja, och vi har Fredrik Lund, den nya spelaren från Strinden som är fostrad i Rosenborg som är en klassisk indre löpertyp, kantspelare som självklart kan komma in, men jag tror nog att Bummen och Samuelsson har lust att ha Lövland med så länge det går här i all den kraft vi vet hur viktig han är, Alexander Lövland. Men han har inte präglat kampen som jag hade förväntat. Så pass tuff ska jag kunna vara med Andreas Lövland. Har man dragit nummer 10 och den stora stjärnan i Finse så är det lov att sätta krav till en spelare som Andreas. Det vet han själv också. Ja, det är riktigt. Men samtidigt så har inte Finnsnes präglat kampen i form av många passningar. De är ganska direkta i angreppsspillet. Ja, nu har det ju också blivit det som en typisk toppkamp är. Det är intensivt, det är tätt, vi har nerven, vi har drama, det är vanskligt att komma till målchanser. Jan Gunnar Solli gör sig klar. Är det så? Ska han ta på sig skoen nu? Det kan bli intressant, men här kommer frisparket från Rognved. Hans-Henrik Johansen. Ta livet lite mer med Rono, Tom Loli och Björn Johansen. Efter skönnepreken de fick av dagens kampledare. Ja, det är inte värst. Så ut att funka den. Ja. Det är klart att du är en ung tränare, en ung domare och du ska ha lite ryggrad för att vara rektor mot de här två skickelsen i form av Tom Norli och Bummen som har ju mött varandra för på fotbollbanan. Då ja, många ting både med Sandefjord och med start och Nort Bummen själv var spelar. Här är Barlow, lämpar den uppover. Mäklaren Martin Andreasen. Andreas Lövland. Det är gott gjort av Lövland som håller ballen i laget för Finnsnes. Målskred involverar sig. Markus Sletten. Här har vi Jonas Simonsen som lägger igen till Tobias Kjettene. Som går på skudd och det är grejt. Han har en väldigt bra skuddfot, Tobias Kjettene. Han är också så ofta central på de fasta situationen för de gröna. Ja, syns det är riktigt att pröva där. Må det sänder oss ett signal till resten av Finnsnes spelarna. Det må ske någon om det ska bli 3 poäng. Och om det ska bli OBOS-ligan till nästa år. Det också. Tobias Kjettene svingar den in. Hedisunna, Lövland kan gå på skudd och det är en bra träff av Andreas Lövland. Går ett litet sus genom publiken där. Kontring pågår men den stoppas av alltid solide Jonathan Barlow. Andreas Lövland upp mot Glenn Martin Andreasen. Ja, gode tendenser av Finnsnes nå. Her da, Kvint Jansen som holder seg opp i feltet. Bakerste stolpe mot Glenn Martin Andreasen. Og så er det Markus Sletten som kan ladde og sikte. Og Sletten har skjut, og det er like utenfor. Og det er så nær scoring for Finnsnes. Ja. Fin sekvens av de grønnkledde der. Ja, det er andre takter nå. Det er så... Vi kan jo si at det er det coaching i verdensklasse da, fra Bummen. Det har skjedd mye her nå etter at Målskred kom inn, og finnes det nå skapt et par gode muligheter. Simonsen litt ute til venstre, og Målskred til høyre, så det er selvfølgelig med Glenn Martin Andreasen oppe på topp, for å ta unna duellen mot stopperparet Gueye og Amdal i Shade. Nu vet jag att det finns ett folk som sitter och är nervös och sitter uppe i norr och följer med på det här uppgöret. Ja, detta är nervöst på matta också. Det är nervöst på sidelinjen och överallt där. Skuddet kommer och det är scoring av Shade. Det är scoring av Shade. Det är Budusson som skårar igen för det här Shade-laget. Det är 1-0 för hemmalaget och det är rätt efter att Finse själv kunde ha gått upp 1-0 så är det röd scoring här och det är Budusson. Kvint Jansen får ikke vekk den, får seg en liten smell også. Fin avslutning. Ja, det i hjørnet. Er nydelig satt av Budusson da, som setter sitt 16. mål denne sesongen, og fra såpass langt hold så er han iskald da, og bruker innsiden av foten og plasserer den i høyre hjørne.
16 skåringer, det forteller oss om en spiller som vet hva han gjør, og da det plutselig veldig oppoverbakke her for Finnsnes. Løvland ut og sender noen beskjed til Bjørn Johansen. Og nå, Per Jarle, nå må det satses fra ditt kjære Finnsnes. Ja, og det har man jo også gjort før. Folk kan ta skåringen med den omleggingen til 3-4-3, men det ikke så veldig mye mer man kan gjøre enn å være trøkket til her. Glenn Martin Andreasen, og som jeg nevnte, første målet vinn. Jeg ser ikke helt hvordan man skal kunne klare å skåre to mål på drøye kvarteret mot en så god keeper som Lysgård, og skjedforsvaret har tatt godt unna, synes jeg, i det her oppgjøret. Men det surt for Finnsnes, men når vi vet hvor nært det var 1-0 I bare 30 sekunder før skjedskåringen. Her kommer målskredd, unøyaktig, ut til sletten der ved Bergersen. Jeg sløft av målskredd. Andreas Løvland. Der det ingen, bortsett fra en av kampens beste spillere, Høyrebekk hos Skjed, Essa. Jens Rognved, og her har vi nummer 14, innbytteren, Steinbakk Olsen. Flagget oppe. Da skal Finnsnes gjøre sitt siste bytte med Fredrik Lund, som da skal komme inn på og få debut I Finnsnes trøya. Ble klar denne uka her, kommer seg fra Strindheim. Ut med Andreas Løvland. Han kommer I kjent stil tippet til å slå knyttneven I noen ting. Ja, sett seg rolig ned. Andreas Løvland innpå med debutant. Nummer 15. Ja, Løvland som du har vært innpå. Det jo lov å forvente en del av han, og har vel kanskje ikke innfridd helt I denne kampen. Nei, Fredrik Lund altså. Går inn sentralt I lag med Tobias Skjøttene. Og det ikke noe enkel debut å få det her da, for Fredrik Lund å komme inn på I siste kvarter I en toppkamp mot Skjed, hvor Finnsnes må jage og må score mål her. Det tøffe forutsetninger. Ilde opp. Ja. Og da har Finnsnes gjort sine tre bytter. Kvint Jansen tømte butikken der. Og butikken fortsatt ganske tom, men Østerås der om ikke annet. Og den var viktig å vinne, og den viktig å ikke tape for Østerås. Få hjelp av Morten Målskred. Sterk I kroppen, Målskred. Markus Sletten. Han har ikke kommet til sin rett I andre gangen. Markus Sletten der ute. Nei, hele Finnsnes egentlig etter pause hadde vel da 5 gode minutter rett før Skeids 1-0-skåring. Bra gjort der av Glenn Martin Andreasen. Her Østerås til Jonas Simonsen. Dyktig på de her vendingen sine. Jonas Simonsen, Tom Erik Bang Kristiansen. Her vi Østerås. Og så Tobias Skjøttene. Inviterer til vegg med Glenn Martin Andreasen. 1-2 ganger. Men så stopper det opp for Finnsnes. Og vi da ser på en live-tabell, så går jo da Skjed forbi Finnsnes, som det står akkurat nå. Og da avstanden... Enkelt og greit, for stor, opp til Tuil for Finnsnes en del. For da må Tromsdalen gå på flertallet blemmer, og det kommer de nok mest sannsynlig ikke til å gjøre. I all den kraft vi vet at det et veldig godt fotballag, som også har en egen evne til å avgjøre kamper på overtid, om det behøves. Det har de gjort veldig ofte denne sesongen. Og nå skal det rutine inn for hjemmelaget. Morten Berre gjør seg klar på siden. Vålerenga-legenden, tidligere vikingspiller også, tilbake der han en gang var, på Nordre Åsen. Ja, det gøy å se Morten Berre da. Det blir moro. Det viktig for en sånn ung gruppe, som også Anders Vindegg var inne på, for en ung spillergruppe å ha den type spillere som har vært ute de berømte vinterdagene. Steinbakk Olsen. Her
En som har blitt bedre og bedre I kampen. Jens Rognved. Hans-Henrik Johansen. Trøbbel for den. Ja. Ja, spesiell situasjon det. Keeper... Keeperen har ballen I fast grep der, men det en overivrig Budosson da, som vi har sitt andre der, men det var litt greit å blåse for såkalt angrep på keeper der. Absolutt. Her vi Fredrik Lund. Markus Sletten. Nå kommer det bytte. Morten Berre skal inn på med drakt nummer 20 på ryggen. Da det vel Amer Hassan som går ut. Ses ikke, naturlig nok. Og vi får inn på Morten Berre. Ja, Morten Berre som skåret sitt første tippeligamål da for Skeid mot Brann I 1996. Det ble tap mot Brann da, 1-6. 20 år siden, og derfor kanskje han har 20 på ryggen. Nei, det kanskje bare en tilfellighet. Kan vi spekulere? Ja, vi nærmer oss siste tid. Finns en små ha-scoring her. Ikke bare en, men må ha to for å holde liv I drømmen om opprykk. Har jo vært vanvittig på høstsesongen de siste årene, Finnsnes. Det har jo vært høsten som alltid har vært sesongen deres. Og denne sesongen står man med ett tap. Det var mot Tromsdalen borte. Og på det siste året har Finnsnes tapt to kamper mot Tromsdalen, også da mot KFM Oslo, når de rykket opp forrige sesong. Men her kan det komme et nytt tap om det ikke skjer noe her. Jonas Simonsen. Østerås. Fint gjort til Fredrik Lund. Ja, viser at han skolert. Fredrik Lund. Ja, og Finnsnes har vist seg å være et veldig vanskelig lag å slå, og ser jo ut til å mobilisere en slutspurt her da. Lempes opp. Glenn Martin Andreasen. Har de gjort et bytte med at Bergersen har tatt høyrebekken? Og ja, de har rett og slett byttet bekk. Essa går over på venstrebekk, og Bergersen på høyrebekk. Ja. Det for at Essa skal da matche målskudd på fart? Det kan tenkes. Essa har gjort en veldig god kamp her I dag. Her vi Østerås. Fredrik Lund, Tobias Skjetne. Og Quint Jensen. Ja, det handler bare om Finnsnes nå. Vi har nevnt mye fysikken av Finnsnes, men det jo et godt trent lag, Finnsnes, som også har en evne som Tromsdalen da, og kan avgjøre ting på tampen. Så vi får se om det kommer en sluttspurt, som du nevnte her, Lars. Morten Berre. Den fin fra Morten Berre mot Buresson, som her kan sette en spiker I Finnses kista, men ut kommer Hans-Henrik Johansen. Nydelig passning av Morten Berre. Ja, det veldig godt gjort av Berre, og det jo en dårlig touch da fra Buresson som hindrer 2-0 her. Han legger seg på høyre midtbane her, Morten Berre. Og vi kan jo ikke utelukke at Skeid får et par sånne muligheter til da. Nå tømmes det jo bakover. Oi! Her for eksempel kan man få en gratis mulighet etter et dårlig utspill av Hans-Henrik Johansen. Møtt opp, Tobias! Møtt opp, Tobias! Igjen lempes det langt. Tobias Skjøtne. Kan du nesten høre knappen holde falle på Nordåsen. Her vi Hans Elegant å bli matchvinner. En Buresson. Og hva du sa, 16 mål. Yes. Her kommer Essa, stormandes fremover. Han så lynandes rask, og der har vi Tavakoli også. Som blir blåst av. Forholding der. Ja, det godt gjort av midtstopper Jansen her da, å komme seg på riktig side og får faktisk blokkert den avslutningen der. Han viser han kan komme fremover på venstrekanten også, Essa. Men
extremt raske bekken. Ja, ser ikke ut å ha noe å si hvilken side han spiller på. Markus Sletten. Ser vi jo her nå at Morten Berre figurerer jo som høyre bekk, så det ikke noe tvil om hva som er målet til Tom Nordli de siste minuttene. Det skal sikres tre poeng. Skjedde har enda ikke tapt etter at Tom Nordli overtok. De to tapene, det var når han var på jobb under fotball-EM med NRK. Så når han har vært på sidelinjen, så har faktisk ikke Skjedde tapt enda. Så det har vært en suksess for Skjedde å hente Tom Nordli. Snart 83.50 på klokka. Barlov. Fordel av ball. Ja, det der er jo spesielt av dommeren da, å blåse på. Det skal vel brukes en paragraf som handler om fordel der. Ja. Quint Jansen. Tom Erik Bang Kristiansen. Han ladda, men det var med feil fot. Han er jo venstre fotet. Det er vel derfor da, du ikke sier bang der. Det kan vi slå fast. Lars Eide. Bekymret mine på Alexander Samuelsen og Bjørn Johansen. Det begynner å bli kveldsol i denne nydelige dagen i hovedstaden. Ja, nå har også Finnsnes flyttet opp Quint Jansen permanent, ser det nesten ut som. Det betyr vel at det skal komme en del, slås en del langt da, fra ja. Finnsnes. Simonsen. Og nå er det bare Østerås og Barlov som er igjen i forsvaret til Finnsnes. Og da vil det selvfølgelig bli muligheter for Skjede til å sette den andre. Hans-Henrik Jansen. Ja, Quint Jansen er oppe på topp nå i lag med Glenn Martin Andreasen permanent. Har vi fire spisser på topp for Finnsnes nå. Her kommer firebanden, men han blir stoppet av VIF-legenden Morten Berre. Her kan det bli farlig. Ja, her er målskårer Burusson. Tavakoli ligger og lurer inn i boksen. Og den får han vekk på spektakulært vis, Hans-Henrik Jansen. Ja, den står vel ikke i... Jeg har ikke sett den på keeperskolen. Nei. Ja, han viser at han er en atlet. Gode gamle Hans-Henrik Hansen. Som er en typisk strekkeeper. Han viser frem redning av et helt brutalt kaliber. Her kanskje for målskredd. Glenn Martin Andreasen går i bakken. Ingenting. Tar ballen, sier dommeren. Fredrik Lund. Ja, det der er bra gjort. Forskjer over store områder her nå, Skjede. Og det er leite, og det er punktering. Nei! Den går utenfor fra Tavakoli. Det lever jo kjempefarlig, Finnsnes, med den her offensive satsingen som han gjør her nå. Ja, der kunne kampen vært over. Og det er jo da Tavakoli da, som på sin side står med 14 skåringer, så det er jo ingen tvil om at den duoen på topp hos Skjede, de er giftige. Og det er slitsomt for Barlov og Østerås. To mann alene igjen i forsvaret. Ja, vi ser jo at Tavakoli får seg en god trøkk i det. Han prøver en gjennombrudspassning der, og skulle vel faktisk kanskje ha hatt frispark da. Tobias Kjetne lemper den oppover mot Tom Erik Bang Kristiansen. Fredrik Lund. Quint Jansen, motsatt kant. Der kommer Markus Sletten, det er en fin ball. Nå er det masse grønne spillere inne i boksen. Da må det komme et innlegg også. Der er Quint Jansen, og så er det Bergersen. Østerås. Ja, Scheid har... Tobias Kjetne skal ha ballen, gir Bjørn Jansen beskjed om for at han har en presis passingsfot. Der da, Glenn Martin Andreasen. Bruker å være god i sånne situasjoner, går i bakken. Fredrik Lund ut til Morten Moldskred. Nå er det trøkk her fra Finnsnes. Markus Sletten.
Målskred igjen. Jobbes hardt. Essa får igjen applaus. Ja, spådommen, første mål I vind ser nesten ut til å bli brakt I land her nå. Gjør det, selv om det kunne vært flere mål begge veier. Absolutt. Og jeg kan tenke meg Jonas Simonsen kommer til å tenke et og annet på den straffesituasjonen. Ja, den vil han nok tenke på den lange veien hjem til Finnsnes I dag. Ja, det senflyet for Finnsnes opp til Tromsø I kveld. Og det klart, med null poeng I bagasjen, så blir ikke den turen så veldig lystig. Skjedogsson. Gjør støtte til sitt lag. Lysgård. Som ligger an til å holde nølen. Ja, det lille vi har sett av Fredrik Lund, så viser det at det en god fotballspiller. Absolutt. Det blir nyttig tilvekst til Finnsnes. Har gjort få feil, Fredrik Lund. Jonathan Balov. Nå skal det pumpes langt her vel. Balov. Nå kommer den lange, og det selvfølgelig Kvint Jansen som søker den. Tar med seg Tobias Skjøtne. Balov igjen. Der, mot Kvint Jansen. Kommer med hodet på den, men det blir et hjørnespark. Og det et avgjørelse. En del skjedspillere som ikke var enige I hvert fall. Jeg tror den grei. Og nå... Nå kommer Hans Henrik Johansen opp også. Han kaster kapsen. Skal vi få en sånn situasjon at Hans-Henrik Johansen skal stå I mål? Oh, der går ballen rett opp I lufta. Fredrik Lund, fin manøver, men skuddet går utenfor. Det C-moment fra Lund, og det ikke langt unna det der, altså. Det en nydelig touch, også treffer han jo godt på volley der. Og da får vi inn på spiller nummer 17 I Shade, og det jo Ayub Alesami. Og det jo litt interessant, for det jo lillebror til den norske landslagsspilleren. Hei Tam, alle sammen, som spiller for Palermo. Og det målskårer Budesson som takkes av. Ja, det ser ut å stoppe her for Finnsnes I opprykksøkten mot Tromsdalen. Tabakoli, her Morten Berre. Tom Nordli ute og instruerer nå. Ja. Og det betyr vel også, Per Jarle, at vi ikke får se Jan Gunnar Solli da. I denne kampen, Jan Gunnar Solli og Morten Målskred ble faktisk begge bytta inn I landskampen mot Schweiz I 2009, hvor Norge vant. Ikke så lenge siden. Nei. Nei. Det ble vel 9 landskampen til slutt på Morten Målskred, men vi ser selv, folkens, på klokka 92 står det. Det står også 1-0 på kolonn når det gjelder mål, og det betyr 0 poeng for Finnsnes, og det en blytung smell det for Bjørn Johansen og hans menn. Det kommer til å være skuffede spillere og trenere i først bussen opp til Gardermoen, og så flyer opp til Tromsø I kveld. Det kan jeg garantere. Og kommentatorer på Jalle? Ja, det klart at det jo gøyere om moderklubben din vinner enn at den taper, for å si det rett ut. Men det altså et, ja, det jo halvannen minutt igjen her da, så
ett mål är ju ta bara ett sekund och skåra på Jölle. Det tar ett sekund och skåra mål, men ett poäng hjälper ju heller inte då i om vi då tänker på det med att ta igen Turil. Men vi kan väl få se det sånt Tromsdalen. Kan de börja och tänka på att lägga champagne i kölflaskan? Rångled, som har bara blivit bedre og bedre utover i det här uppgöret. Morten Berre här mot Barlov. Frispark för Barlov. 93-20. Kan vi få en sista minut för Finnsnes att skåra mål här? Det gjenstår 20 sekunder. Ikke presist fra Hans-Henrik Johansen. Essa skal vel skjerme den der ut, og det gjør han også. Synes han har vært banens beste spiller, nummer 6 hos Shed. Den lille bekken. Jeg er helt enig med deg. Ja, snipp, snapp, snute går det mot nå. För nu kommer det ett utspel från Lysgård och då kan det vara så att domaren blåser av det här uppgöret, toppkampen mellan Shade och Finnsnes. Ja, väntar lite med flöjta ser det ut som. Österås. Finn Martin Andreasen lämpar den upp där mot Fint Jansen som vinner den och så går den inte fram till målskröd. Österås, gult kort. Och då kan vi väl i vart fall se si att det blir heller inte ett poäng på Finnsnes idag. Österås var en av de som hade var ett gult under suspension, men det blir ingen Lövlen med mot Ullern nästa helg. Men det är för Finnsnes avsluta säsongen med stil och är klappar sig själv på skulle att man ju kommer till att bli topp 7 så man med i den nya andra divisionen till nästa år. Och det blir ju oavsett ett sportsligt lyft då. Absolut. En tuffare avdelning än det har varit i år. Där är det över. Där har faktiskt Finnsnes tagit en fotbollskamp och det är så sällan att Finnsnes gör nettopp det och tappar en fotbollskamp. Konstaterer det, Tom Nordli er den som går serien ut av duellen med Bjørn Johansen, Alexander Samuelsen og Bjørn Johansen tasser slukere bort mot benken til Skjød for å takke for kampen. Det er tre poeng for